Får du oversky? Rumpen har startet. Det er dårlig vær. Nei, da. Ja, ja. Har du fått fisk? Jeg har ikke fått det. Det er ikke begynt. Det er lang vei til feltet. Det var dårlig vei i dag. Da er vi på Nesseby grunn. Første gang i år. Første turen. Vi er kommet helt til 5. oktober. Lovlig sent. It's now or never. Hvor var det der, frøken? Dårlig føre. Svensbelke. Ja, det er... Ja, det er under minstemålet, så... Hvilke måsene gang vil jeg ha? Hodreg og hodreg. Det er her allerede. Og vi flyttet oss fra Nesseby til Mortensnes. Det spørs om vi klarer å fylle båten før det blir mørkt. Klokka går fort nå. Ja, se der. Her kommer det noe kvitt i havet. Ja da, ja da. Jeg er flink til en jente. Hun er så flink på skyen. Mest av dem? Du har knutet ham på. Herregud. Ja, se der. Perfekt. Middag. Blir det torsk hver mandag fremover. Så det er som å sløye. Ja, ja. Det er bare å hisse til. Tar han i nakken? Ta flere sånne, du. For det går det her. Det går godt. Får mat til bossen litt. Endelig var det Raimond sin tur å jobbe. Han har satt der og frøsset, stakkaren. Med blåfrosen. Det er jo mat til dyra. For fuglene. Det er så store fine rommene. Alle tusen. Skårunge. Det er kampen om tilværelsen. Det er svartbakken også. Prøv å bølle med jægerom og sånt. Det er jo, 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 det er
bare få i gang på den båten. Jeg kjører med folk opp i båten. Artig! Artig for ungene! Du får nok båttur i dag. Ti artig for ungene! Ja, hvordan gikk det her sjøværet? Det gikk bare godt. Har du tatt båten på land? Ja. Hvorfor det? Det er for at vi skal ta en deltur. Jeg har ikke levnet den ute. Det er fortøyning. Nei, det er sant. Jeg har ikke fortøyning. Men klart det nok til. Det må vi klare. Da drar vi hjem. Med litt torsk i bilen. Ikke så mye, men. Nå er det litt grønt.